Jeg synes det var et veldig positivt, og jeg møtte veldig mange glade folk som var veldig engasjert og hadde lyst til å lære, og det var et veldig sånn læringsrikt miljø. Og jeg var liksom i en liten gruppe med venner som jobbet mye sammen, spesielt inn mot eksamen og sånn, og lærte supermye av den å på en måte jobbe i små grupper, og når undervisningen var også lagt opp til at man skulle ikke sitte og bare få påfyll med masse informasjon, men man var også liksom interagert litt med forelesere, og det var liksom opplegg, og man skulle bruke kroppen litt, og nå lærte man det litt bedre, og det på en måte, man husket det av litt andre grunner enn at det var bare listet opp på en PowerPoint. Og da fikk man liksom mye innspill og andres tanker, og ble liksom litt tydeligere hva man selv tenkte om ting, og fikk et bedre overblikk da, så at man fikk ofte en litt mer sånn oversikt over hvorfor det er viktig at man lærer ting. Ikke bare at dette må du kunne til eksamen, men du må kunne det her fordi at du skal lære det, eller fordi du skal kunne bidra med det her. Så det var en litt annen måte å lære på, at det føltes mer meningsfylt da, og skulle på en måte sette seg ned og lære seg de tingene man gikk gjennom på forelesningen. Jeg er jo veldig interessert i trening, og jeg hadde jo på en måte en forventning om at det skulle bli gøy, og at det skulle bli spennende. Men man tenker jo at denne forelesningshelg med mange timer sitter på forelesningssal og hører på, jeg husker ikke helt hva det var, jeg kan 8 timer eller noe sånt. Man tenker jo at jeg blir litt sånn tørt da, i lengden, og litt sånn, kanskje litt tungt. Men det ble jo ikke det, fordi det var veldig på en måte lagt opp på en sånn fin måte at man følte at man hadde en fin dag. Det var ikke at man satt klistret i en stol og så på en PowerPoint-skjerm, men det var litt sånn annerledes, en veldig annerledes opplevelse av å på en måte være student da. Det var jo, jeg synes jo på en måte mange av emnene var veldig interessante på forskjellige måter, men jeg likte veldig godt ernæringsbiten, fordi jeg har en stor interesse der, og der følte jeg fikk veldig mye utbytte, også anatomien, men jeg er litt sånn nerdete type da, så jeg liker jo litt sånt. Allikevel så synes jeg, det var egentlig ingen av på en måte forelesningene jeg følte at det her fikk jeg ikke noe utbytte av. Generelt sett veldig fornøyd med på en måte nivået, på både hvordan det ble gjort og hvordan på en måte jeg følte at jeg satt igjen med utbytte i ettertid. Og jobb som PT for meg, det er jo drømmen. Når jeg først på en måte skulle begynne å studere, så var ikke tanken egentlig at jeg skulle jobbe som PT. Jeg skulle bare ta den utgangen for å få på en måte studiepoengene mine, og ha en på en måte, synes det er gøy, og ha på en måte litt morsom studietid, før jeg skulle liksom gå videre. Men så måtte jeg prøve da. Og da ble jeg jo bitt av basillen, så det er jo det som har gjort at jeg har på en måte valgt og fortsette i en retning med ernæring og sånn i ettertid, at jeg på en måte kjenner at jeg er superengasjert da, og brenner for å kunne bidra til at folk har det bedre i sin egen hverdag, og føler på mestring og får bedre livskvalitet, og det på en måte gir en veldig god følelse man sitter igjen med, på en måte å føle at man gjør en forskjell for noen, og at man kan være en ressurs for et annet menneske. Da. Det oppleves egentlig ikke som jobb for meg, det er på en måte, hadde jeg ikke, jeg kunne fint brukt fritiden min på det også. Så jeg er super fornøyd med valget av yrke sånn sett. Så jeg tenkte jo også i ettertid at ok, jeg skal gjøre det frem til jeg begynner på den neste utdanningen min. Men nå har jeg jo fortsatt, selv om jeg er student da, i videre, og jeg tenker jeg kommer jo til å fortsette med det her resten av livet, selv om jeg er ferdigutdannet med den andre jobben også. Så det er noe jeg skal drive med.